some more live in the fly? Was from yeah, what is it? Acorn, the small animal living in the trees. Yeah. I don't know the name in English, but you can take out some part of it, and you can. Yeah, the same. Yeah, many kai. A lot of possibilities. Yeah. And this one, this is. Yes. You can make home. Tar man litt sånn her, kan ta litt sånn. Det er en fin, fin farge. Tvinner man det bare på her. Jeg bruker sånn der sånn festemiddel også i det her. Ja, riktig. Spøtter litt på den. Ja. For at den er lett for å... Så kan du bare... Sånn. Nå får du lage en body. You see? Oh. Men du heller ikke på med det her nå hjemme? Ja, jeg har gjort det i mange år. Ja, jeg bruker å sette fast en sånn her, holder den her, sånn at den henger fast. Og så kommer man, og så kjører man bare fast den her. Full fart, det her var jo veldig dårlig da, men... Ja, men du skal illustrere poenget. And then you have some legs. Ja, det her kunne dere hatt et godt samarbeid med. Ja. Ene legg på, den andre filmet også. Og så tar vi bare bent opp sånn. Det blir veldig artig flua der. Ja, det blir artig flua. Her vi går. And så ut som fugleskremse. Very fine. Oh yeah. Yeah. And this for what? Yeah, this one you make the body. You take it on this.